Her er Vivi fra Vivis webkurset. I dag skal jeg forklare litt hva Mint er for noen ting, og hva man kan bruke den til. En silhouette-mint er en sånn liten maskin. Den er ikke særlig stor, faktisk. Det er sånn man kan holde den i hånda, liksom. Og den her lager stempelet. Og stempelmaterialet ligger her. Dette her er som et pappkort, og på det pappkortet så ligger en liten svart firkant. Og det er den svarte firkanten som blir den ferdige stempelen. Og til dette her så kan det være med klosser. Det spørs hvilken pakke du kjøper. Du kan kjøpe enten bare sånne kort, eller så kan du kjøpe kort med klosser til. Og disse her klossene kan du da bruke til alle stempler du har som i samme størrelse. Så det bare, man bare flytter den over på klossen. Og her har jeg lagd meg en liten stempel med min logo på og med webadressen. Denne stempelen her er 3x3 cm, så den er faktisk ganske liten. Men den er likevel veldig skarp og fin. Så du kan lage veldig detaljerte stempler med den her. Og disse flaskene her bruker man da til å fylle på farge her. Og når du har fylt på ordentlig med farge i denne her, så så sier de at du kan stemple opp til 50 ganger med den fargen som ligger i. Og nå har jeg den logoen rød her, og så har jeg en svart tekst under. Og men jeg kom på at den her vil jeg nå ha i en annen farge, jeg vil ha den blå. Og da tar man bare en flaske med blått, og så heller den på blått ovenpå det røde. Og det første gang man stempler, så kanskje blir det litt lilla, men så blir det blått. Så man kan bytte farge også på den. Og dette her er jo hvordan den ser ut da. Og her har jeg bare helt på masse farge på. Og så får dette ligge og trekke seg inn. Og først når man begynner å stemple, så blir det litt kladdete. Men du ser jo likevel at det begynner å komme fram litt tekst her. Og så når du har stemplet noen ganger, så begynner dette her å komme fram. Da kan du tenke deg at dette her, nå er ikke dette her så veldig høy oppløst bilde heller. Men dette her blir faktisk veldig, veldig skarpt og fint. Så her kan man jo ha tekster og sånt. Og når man først skal lage et sånt her stempel, så får den først gå inn her i Stamp Settings, og så får den velge at dette her er alle størrelser som det finnes å velge mellom. Du kan ha den både stående og liggende format. Og den største her, som er 90-45, det er omtrent visittkortstørrelse. Og den som jeg har her, den er 60x15 mm. Og dette her er jo fint da, for eksempel, å bruke på denne boken har du lånt, eller denne CD-en har du lånt av, eller hva du nå har. Eller du kan jo bruke når du skal lage tags. Så kan du for eksempel ha noe sånt, som står god jul, eller gratulerer. Eller da bør man kanskje ikke spesifere så nøye. Du bør kanskje ikke si gratulerer med dagen eller noe, men du kan si bare ha gratulerer. Så kan det være gratulerer med litt alt mulig rart. Og dette her bruker den jo nesten som i vanlige studio. Du ser at det er ganske forenklet. Det er ikke så verst mange knapper her. Det er jo ganske tomt. Så det er veldig enkelt å bruke. Det du gjør er at du først velger en størrelse du vil ha da. Og så kan du bare ta tekstverktøyet og skrive en tekst. Nå blir den her veldig stor, men gratulerer. Og så kan du jo bare dra størrelsen litt ned. Eller så kan du ta bort den her igjen, så får du se. Det finnes en ganske smart funksjon her, så man har en
scale-knapp her. Trykker man på den, så ser du bare fit to stamp. Ja. Og så forandrer den størrelsen, så den passer perfekt på stampla. Men du kan selvfølgelig gjøre den større eller mindre her, om du vil det. Du kan jo gjøre den, og du kan bytte typesnitt, og du kan bytte farger. De fargene som ligger her nede, det er jo da, det er det som finnes i de flaskene. Dette er altså alle farger som finnes å velge mellom. Så kan du se hvordan det kommer til å se ut, om du fyller i grønn farge for eksempel. Og om du vil ha kanskje mer visitkortstørrelse, så tar du den største. Og da kan du for eksempel da ta og skrive, skal vi se om jeg har noe fint her. Jeg skal faktisk ta et bilde. Da får du se hvordan det ser ut. Dette her er min oldemor. Hun er ikke med blant oss lenger. Så jeg tenkte at jeg bare tar et bilde her, som ikke er noen vi kjenner. Og så kan man da, skal vi se, vi kan legge til en ting til. Vi har kjøvle her. Og så kan man skrive da, i stedet for gratulerer, så kan du skrive bakt av. Oi. Bakt av Klara. Ja. Så sentrerer vi det litt fint sånn. Så legger jeg over den i svart. Og så kan man da skrive for eksempel, om du er en baker, så kan du skrive en adresse her nede. Eller om du bare er en glad hjemmebaker, så kan du skrive ditt telefonnummer. Kanskje noen ringer og vil at du skal bake litt for dem. Og dette fotoet her, det kan du da regulere litt med forskjellige filter. Så her forandres jo fotoet etter hvilken du velger her. Så det mest realistiske er vel den som står realistisk på. Og du kan forandre litt grann her. Brightness, det er altså hvor lyst eller mørkt det skal være. Og ellers så, på noen av disse her, så finnes det litt mer å velge mellom. Da har du for eksempel både kontrast og mønster. Der synes jeg den begynner å bli ganske bra. Og så har du da, om det skulle bli noe igjen. Oi. Så kan du da viske bort litt her. Skal se hvordan det går med å gjøre det. Vi går tilbake til fotoene, så vi ser hva som skjer. Ser du? Det forsvant det der rundt her som jeg ikke ville ha med. Så noen ting sånt kan man jo også bruke det til. Lage seg egne visitkort eller noe sånt. Og så har du jo en ganske smart funksjon her, som jeg savner i studio. Nå tok jeg bort den, skal jeg se. Men, og det er den her. Å kunne bue teksten veldig enkelt. Her har du masse forskjellige varianter. Du kan gjøre en sånn her smiley her, for eksempel. Denne har du lånt av Lina. Du vet, litt sånn kjekt så. Så noe sånt kan man jo for eksempel gjøre. Da lager den litt mindre, kanskje. Jeg ser om man får plass. Der forsvant det faktisk litt. Men ja, men en sånn funksjon er jo litt fin å ha, da. Og så har du også, skal vi se igjen, hvor den blir av. Her borte. Har du rammer? Ferdige rammer å legge på. Så om du vil ha en ramme rundt, så kan du bare tegne opp en sånn. Og så har du,
ikke den helt sentrert og fin kanskje, men. Og så er det en funksjon til som er veldig smart her, og det er at den speilvender automatisk. Dette her hadde jo vært veldig fint å ha i vanlige studioen når man skal skjære ut HTV-en, du vet sånne vinyl til klær. Det hender jo at man glemmer å speilvende den. Det har kanskje skjedd noen gang for alle, tror jeg. Og så får du tenke på det at når man begynner å mate i dette kortet her, så du begynner å gå gjennom maskinen, da bare fortsetter det. Du kan liksom ikke avbryte det. Så vær helt, helt sikker på at du er helt fornøyd med den før du setter i kortet. Det er liksom ikke noe angre på den her. Og vil du gå tilbake igjen, ja, da går du bare tilbake til vanlig redigering, og så kan du fortsette. Og her har du også ditt bibliotek, og du har Silhouette Store. Så det her, den finnes dessverre ikke i cloud-versjonen av den her, det biblioteket, men du kan jo flytte over i hvert fall alt fra ditt vanlige bibliotek over hit, så du får alle filmene. Så alle dine skjærefiler kan du bruke i dette programmet også. Så, ja, nå vet du litt hvordan Vimmin ser ut, og hva den er til, og hvordan du bruker den. Så er du vant til å bruke vanlig studio, så synes du nok dette er veldig enkelt å bruke. For dette er veldig mye, mye enklere funksjoner, og veldig mange færre funksjoner. Så nå vet du det. Og er det noe du lurer på, så er det bare å skrive til meg. Så svarer jeg så godt jeg kan. Ok, ha det godt.